Hei alle sammen, en del av dere har ønsket at jeg tar noen blodprøver for å se hvordan de påvirkes av de livsstilsendringene som jeg skal gjøre de neste 6 månedene. Igjen for å se om disse livsstilsendringene påvirker helsa, og om de påvirker risikoen for å få sykdom senere. Så da gjør jeg som dere ønsker, og da er det bare å stroppe på seg munnbindet, dra av gårde til laboratoriet og få tatt disse blodprøvene, så møtes vi igjen straks her for å se på resultatene dine. Hva er det du skal gjøre nå? Jo, nå må jeg starte oss for å få fram blodåra vi litt tydelig. Ja. Nå er det jo en ting her. Så da kommer det et stikk her. Ja, det kjente jeg nesten ikke deltatt. Nei. Sånn er det når man er flinke folk til å jobbe på det her. Ja, så fylles blodet opp i disse flaskene her da. Ja, det er jo vakuum inni her, så det suger jo blod ut. Ja, det er vakuum i de flaskene, slik at blodet lettere kommer da ut i flaska. Hvor mange flasker skal jeg ta da? 3. 3 stykker? Og da får du analysert alle som jeg har rekvirert da. Ja, i løpet av dagen. Ja, ja, ja. Det haster ikke. Da var det gjort, og nå får vi gå og vente på resultatene av prøvene, ja. Og se hva analysene viser. Ja, nå skal jeg jo merke glassene dine da, og så bli tillegget inn på laboratoriet til analysering. Tusen takk, Sara. Da har jeg fått resultatene på de blodprøvene som jeg tok tidligere i dag, og jeg har de på et ark foran meg her, og vi skal gå gjennom alle resultatene sammen. Da jeg bestilte blodprøvene, så tok jeg slang på en del ekstra blodprøver som egentlig ikke er veldig relevante for dette prosjektet her, men jeg tenkte at det er ikke så ofte jeg tar blodprøver, så hvorfor ikke bare ta litt ekstra, så har jeg litt ekstra informasjon også. La oss bare raskt rase gjennom de mindre viktige blodprøvene før vi kommer til selve eggeplommen, altså de blodprøvene som virkelig sier noe om livsstil og livsstilsendringer og effekten av det. Den første prøven som jeg tok, det var CRP. Det er en prøve som viser om du har betennelse i kroppen. Den var på under 1, som er helt normalt. Ingen overraskelse. Så tok jeg også hemoglobin. Det er jo da den gamle blodprosenten som sier noe om hvor mye rødt blod du har i årene, om du har hatt noen blødning eller sånt nå. Der var verdien på 14,3, som er også helt normalt. Så målte jeg mine leukocytter, altså hvite blodceller, som er en del av vårt immunforsvar, som også har med betennelse å gjøre. Der var verdien min på 6,2, som er helt normalt. Jeg målte også trombocyttene mine. Det er de blodplatene som får blodet til å levre seg når du har et sår. Og for å stoppe blødningen, verdien min var 216, som er helt normal. Så sjekket jeg også nyrefunksjonen min, og målte natrium, som var på 142, kalium på 4,1, og kreatinin på 83. Helt normale nyreverdier også. Jeg tok også noen leverprøver, ASAT og ALAT som de heter, som var på henholdsvis 33 og 30, som også er helt normale verdier. Så basert på disse prøvene, normal leverfunksjon også. Ok. Og så kommer vi da til de blodprøvene som virkelig betyr noe for dette prosjektet her. Blodprøver som sier noe om hvordan det står til med kroppen din, og hvordan livsstilen din har påvirket kroppen. Og jeg må innrømme at dette her er blodprøver som jeg virkelig har gruet meg til å ta, gruet meg til å få resultatet av. Den første blodprøven som vi skal snakke om, det er HbA1c. Hva er det for noe? Jo, det er en blodprøve vi bruker for å diagnostisere og følge opp diabetes. Litt forenklet så kan vi godt si at HbA1c, det reflekterer ditt gjennomsnittlige blodsukker de siste 3 månedene. Og min verdi, den var på 41. Og jeg må innrømme at straks jeg så det på skjermen, så ble jeg litt nedslått. For jeg har jo hatt en følelse av at den kunne vært litt forhøyet. Ikke fordi jeg har hatt noen symptomer eller noe, men
var en intuition eller frykt kan man kalle det, for at den skulle være forhøyet. Normalområdet for HbA1c på vårt laboratorium går fra 27 og opp til 42. Så min verdi på 41 jo i normalområdet, men jeg ligger tett opp mot øvre grense for hva som normalt. Og hva skjer hvis man går over 42? Jo, da defineres man i den gruppen som sies å ha prediabetes. Og det ligger jo da i ordet at det en tilstand man har før man utvikler diabetes. Og prediabetes, det en godt studert tilstand, det en definert tilstand. Og vi vet at de som har prediabetes, de har betydelig forhøyet risiko for å utvikle diabetes, og også betydelig forhøyet risiko for å utvikle hjertesykdom. Og min verdi på 41 betyr jo at jeg så langt unna å ha prediabetes, og det betyr også at jeg så langt unna å ha betydelig forhøyet risiko for å få diabetes og også hjerte- og karsykdom. Så for de som trodde at dette prosjektet mitt med sunn kropp bare var noe jeg gjorde for utseende eller bare var et show her på YouTube. Her har dere svaret. For meg så dette her blodig alvor. Hei dere, Vasin fra Fremtiden her. Jeg sitter og redigerer videoen og kom på en liten ting. Jeg virkelig i ferd med å utvikle prediabetes? Eller har jeg høy HbA1c av en annen årsak? For det har ikke nemlig slik at, for å være helt ærlig, det siste året så har jeg spist 1-2 sjokolader hver eneste dag. Jeg har lagt til meg en stygg uvane, og det at hver gang jeg i butikken for å handle mat, så kjøper jeg med meg sjokolade som jeg sitter og spiser i bilen. Gjerne 2 ganger om dagen. Så jeg har jo hatt høyt blodsukker på grunn av det, ganske mye av tiden det siste året, og det kanskje det denne verdien på HbA1c reflekterer nå i dag. Jeg vet ikke, kanskje, kanskje ikke, men det verdt å tenke seg. Ok, tilbake til videoen. Og jeg må virkelig gjøre noe med dette her. Selv om jeg initialt ble nedslått, så må jeg også innrømme at jeg tar denne verdien her som en skikkelig motivasjon, som en ekstra boost, som et spark bak for å virkelig ta tak i livsstilen min og gjøre gode livsstilsendringer. For jeg fast bestemt på at innen disse 6 månedene har gått, så skal min HbA1c betydelig ned og godt innenfor normalområdet. Og hva jeg setter som mål for min HbA1c om 6 måneder, det skal jeg komme tilbake til i neste video, som også skal handle om en del andre ting, så følg med på den videoen. Men jeg i hvert fall fast bestemt på at jeg skal ikke gå videre og utvikle prediabetes. Jeg skal godt ned i HbA1c ved å regulere på kostholdet, ved å regulere på fysisk aktivitet. Så dette da et virkelig konkret mål som jeg setter for meg for dette prosjektet her. Ok, den neste blodprøven som vi skal snakke om, det kolesterol. Og kolesterol i denne sammenhengen her for meg litt grann tricky. Fordi for noen år siden så fikk jeg konstatert at jeg har litt arvelig forhøyet kolesterol. Ikke det som heter familiær hyperkolesterolemi, fordi det en genetisk tilstand, det ikke den jeg har. Men i min slekt så det en del som har litt høyt kolesterol, og allerede for noen år siden så bestemte jeg meg for å begynne med kolesterolsenkende medisiner. Jeg jo kardiolog, hjertespesialist, så jeg var opptatt av det. Slik at jeg går på kolesterolsenkende piller, og det gjør at kolesterolet mitt ganske lavt. Men selv om det ganske lavt, så kan det fortsatt påvirkes av livsstil, og hva du spiser, og hva slags livsstil du har. Fordi det kan jo hende at det ganske lavt, eller litt lavt, eller ikke spesielt lavt, avhengig av hva du spiser. Og for min del så det jo slik at jeg har jo brukt disse medisinene i noen år nå, og for et par år siden, da jeg var i mye bedre form, så hadde jeg betydelig lavere verdier enn det jeg har nå. La oss bare ta min verdi denne gangen. Det finnes jo flere ulike typer kolesterol, men det vi interessert i, det det som heter LDL-kolesterol, fordi det dette kolesterolet som påvirker risikoen for hjerte- og karsykdom, og jo høyere det jo høyere risiko har man for å utvikle hjerte- og karsykdom. Min verdi for LDL-kolesterol på 1,9. Og det en ganske lav verdi. Man anbefaler jo at friske personer bør ha LDL-kolesterol under 2,5. Og hvis man allerede har gjennomgått hjertesykdom, for eksempel har gjennomgått et hjerteinfarkt, så bør man presse verdien ned mot 1,4 eller enda lavere. Så min verdi på 1,9
jo allerede ganske lav. Men som sagt, for et par år siden, da jeg var i betydelig bedre form, så hadde jeg enda lavere verdier enn 1,9. Også den gang gikk jeg på kolesterolsenkende medisiner, men her ser man forskjell på hvordan livsstil likevel påvirker nivåene. Så for meg så blir det da veldig interessant å se om jeg kan presse LDL-kolesterolet mitt enda lenger nedover. Medisindosene mine vil jo ikke endre seg, så de vil jo være de samme om 6 måneder, så en eventuell effekt på kolesterol om 6 måneder vil nødvendigvis være et resultat av de livsstilsendringene jeg gjør da, både med tanke på kosthold og med tanke på fysisk aktivitet. Så det blir da veldig interessant for meg å se, fordi hvis jeg for eksempel får kolesterol ned mot 1,5 eller 1,4, så vil jo det gi en tilleggsgevinst når det gjelder min fremtidige risiko for å utvikle hjerte- og karsykdom. Så det jeg veldig interessert i. Ok, dette her var altså da de to blodprøvene som jeg gruet meg mest til å ta, og som gir meg mest informasjon med tanke på fremtidig risiko for sykdom. HbA1c og LDL-kolesterol, og disse prøvene skal jeg ta igjen 20. juni 2022, og jeg skal legge frem resultatet også da, slik at dere selv kan se hvordan disse livsstilsendringene mine, hvordan dette prosjektet påvirker blodprøvene, og om jeg får redusert min risiko for å utvikle diabetes i fremtiden. Det er jeg spesielt interessert i, og det er kjempeviktig for meg, så det får vi se på. Støtt meg, hei på meg, jeg trenger all den støtten jeg kan få fra dere, for å nå de målene jeg setter. Og apropos målene, følg med på neste video, for da kommer jeg til å gi dere en komplett oversikt over hvilke parametre jeg skal følge med på før og på slutten av denne prosessen her. Og, for det er jo ikke bare blodprøver jeg skal se på, det er en del andre ting, helt konkrete mål jeg har tatt nå, og jeg skal gi dere de verdiene jeg har nå på starten av prosjektet, og også da hvilke mål jeg har satt meg for disse forskjellige parametrene som jeg håper å nå mot slutten av dette prosjektet. Og så kommer jeg også til å fortelle hvorfor jeg har valgt akkurat disse parametrene og hvorfor jeg har valgt akkurat de målene for disse parametrene som jeg har valgt med frem mot 20. juni 2022. Så følg med på den videoen. Den kommer sannsynligvis i morgen eller over i morgen. Det blir en veldig viktig video. Takk for at dere så på denne gangen. Nå har dere fått vite enda mer om Dr. Wasim Zahid og hva som foregår på innsiden av denne kroppen her, hva som er blodprøveresultatene mine. Full åpenhet her, ingenting å skjule. Takk for at du så på. Vi ses igjen snart.